Nå klokka 12 så er det tåke over Bjerke travbane. Det håper vi forsvinner om ikke så alt for lenge, for det er store penger som skal deles ut i dag når det er prat om gulljackpot. Den neste halvannen time nå så må du følge oss i Live lørdag V75, og i dag så har vi en virkelig spennende gjest. Se på dette. Jeg tror jammen du klarer det, Lunil. Jeg tror du klarer det, Dagfinn Aarum. For en prestasjon av en hest som ingen hadde regnet seg på forhånd. Dagfinn Aarum, nummer 12, Lunil, vinner Norsk Travderby. Det er to Sarpen, en Torinto nærmer seg, så er en Torinto ut av takten og galopperer. Det er to Sarpen, Dagfinn Aarum, i år som i fjor. Den gang med Sarpen, to Sarpen, Dagfinn Aarum. Gonagas på siden av Trehause Viking. Gonagas tar seg forbi Trehause Viking, galopperer. De får en trøksing som vinner travkriteriet, det handler om en kongen. Gonagas. De andra jagar ute i banan, där är på gång bland annat sex blixtempelini. Men det är norskt i årgängs stora sprinter om 1996. Det här loppet vinner Bicycle. Han håller med fem och körs av Dagfinn Aarum. For en deilig lørdag vi har foran oss her på Rikstoto Direkte og VGTV. Vi skal kose oss hele lørdagen med masse fin transport fra Bjerke Travbane. Og vi skal også ta turen innom hesten som er bankerspilt i alle fagblader i dag. Vi snakker om Rolig Hjell som jakter sin femte strake V75-seier. Som omgangens største favoritt i V75-finalen. Martino Sørvik, hun har hatt en flott sesong med sine stallhester. Vi har vært på hjemmebesøk hos Sørvik og Stjernetira som er aktuelle i V75-3. Og så er det disse millionene da. Alle sikleretter nå rett før jul. Det ligger 18 millioner i potten, og vi skal i fellesskap forhåpentligvis finne de rette hestene å ha på dagens kupong. Så det er bare å fylle kaffekanna, det er bare å plugge inn laderen på PC-en, og det er bare å overføre rikelig med kroner inn på spillekontoen, for i dag er det masse spennende på gang. Og som Hans Christian Skubberud var inne på, vi har en spennende gjest i studio også. Dagfinn Aarum, velkommen hit. Jo, takk for det. Du skal ilden i dag og kjøre Ultimate Foto for Jan Christian Våler. Vi så innledningsvis her litt herlige bilder fra vårt arkiv. Vi skal innom det etter hvert også. Var det gøy å se? Ja, absolutt. Det må jeg si. Det er seier med Lundilen og Derby og ulike ting der. Det er jo sånn som du kanskje... Jeg har vært veldig dårlig på å titte bakover i min karriere, holdt jeg på å si, men det er gøy å se på det, og kanskje bli mer og bedre av det utover. Ja, det skal vi gjøre mer utover sendingen, som sagt. Veldig hyggelig å ha deg her. Stian, 18 millioner ligger i dagens gulljackpot-runde. Vanskelighetsgraden, hvordan er den? Og finaler, gode hester i alle løpene. Selv siste valget, vi kommer litt tilbake til det også, selv siste valget i enkelte løp, mener jeg er seiersaktuelle. Det er en veldig fin omgang spillemessig. Vanskelig, men selvfølgelig skal vi være med å hakke der pengene deles ut. Dagfinn, du bor jo i Sverige, og du har ikke sett den sendingen her noe tidligere, vet jeg? Nei, det er første gangen. Ja, men du skal vite, han som sitter ved siden av deg, han pleier å komme inn her, proppa med selvtillit, og i dag å komme inn døra her, i dag tror jeg skal bli rik, sa Morten Stokstad. Jeg sa søkkerik. Søkkerik, ja. Det må du begynne. Okay. Nei, det er en fantastisk meny. Dobbel jackpot, eller gull jackpot. Jeg har... studert mye og vet hva jeg skal spille, så jeg tror en del av de 18 millionene rett og slett kommer til å tilfalle meg. Se det, det høres slett ikke verst ut. Og du sitter med telefonen klar, du følger alt som foregår via sosiale medier. Hashtaggen vår er som vanlig LLV75. Det er den. Det har allerede kommet en del spørsmål. Noen til Dagfinn også, som vi kan ta etter hvert. Men det bare kommer flere. Vi er umettelige på innspill der utefra. Hvordan er du på sosiale medier, Dagfinn? Jeg har Facebook, på grunn av barna mine har jobbet en del i utlandet, så det er lettere å holde kontakt med dem på det, liksom. Så jeg begynte med det på grunn av det, og er vel ikke beroende, men jeg synes det er ordentlig å gå inn og titte innimellom. Og apropos Facebook, jeg så det her om dagen, da hadde du vært inne og kommentert et innlegg, og det var Cato Antonsen som jublet over triumf i Frankrike med Lionel. Nå blir det Frankrike-tur i januar, skrev Cato Antonsen, og da kom du. Har du pass da, Cato? Ja, han er vel ikke kjent for å være så mye ute av mysen, så jeg synes egentlig det var ikke spøk, det var en berettiget spørsmål egentlig, synes jeg. Og dere ble jo kalt litt sånn knall og tott i gamle dager, for dere var jo svært
dominante på Momarken. Vi skal snakke mye om den tiden, men hva husker du best fra tida rundt Momarken og oppveksten og så videre? Nei, det var jo egentlig Cato som gjorde at jeg fikk interessen. Han jo, for jeg var jo hjemme hos far som når jeg var 14-15 år og ble nesten tvinget til å drive med det her og syntes ikke det var noe moro og var helt alene. Og så fikk jeg Cato med på det som gjorde at vi var to og det gjorde at jeg forandret helt synet på det med hester og at det var mye mer gøy å komme hjem og hjelpe til i stallen. Gleder jeg deg å se det at det en ny generasjon på gang bort på Momarken nå med unge gutter og jenter som gjør det bra, også i V75? Ja, absolutt. Det er jo så viktig som det går an at det bygger på underifra, liksom. Så det håper jeg virkelig, og at de får sjansen til å vise seg fram i banen, at de er dyktige. Det er jo ikke bare å kjøre løp og, som gjelder denne sporten, det er jo så mye annet som også hører med for å lykkes. Så jeg håper de lykkes på alle punkter. Ja. Hans-Christian Skubberud, han er også fra ditt område opprinnelig. Han er reporter i dag. Vi så det var tåke, Hans-Christian, på Bjerke i dag, men vi håper at vi kommer til å få se noe for det herlige løp. Vær og føre og baneforhold og så videre, dem satser vi på å bli perfekte, eller? Ja, vi er nødt for å gjøre det, at det blir bra utover dagen. Det er jo den skumle årstida da, som gjør sitt til at vi kan få disse tåkene som vi har sett nå i de siste ukene. Akkurat nå så ligger det tåke over Bjerke, men jeg føler at man likevel ser bedre enn hva man for eksempel gjorde for en og en halv uke siden, den onsdagen det var veldig tåke her. Håper det letter og at det blir bedre, eller stormod i hesteringen. Kanon god stemning i dag. Jeg skal ikke si at jeg har fått utdelt da, men det er i hvert fall utdelt en ordentlig kanne med gløgg. Det er noe pepperkaker her, så jeg forventer egentlig at det blir veldig, veldig koselig utover denne dagen på Bjerke. Det blir fort tomt her da, med andre år, hvis jeg kjenner deg rett. Du! Nei, det vet jeg ikke. Skjønte ikke hva du mente med det, altså. Før det går, i 2003 da flyttet Dagfinn, vår gjest i dag, til Sverige, men du var ikke så gamle karen da, men husker du noe hans dominans på Momarken når du var guttunge? Ja, jeg gjør det. Det er som Dagfinn er innom allerede, at mye av det som gjorde at jeg ble såpass travinteressert, står nok rett og slett på grunn av Dagfinn Aarum og Cato Antonsen. Jeg husker jeg gikk som liten guttunge rundt nede på banen og så opp til disse to stjernene da, som jeg så på dem som da. Og en underskrift, eller altså en autograf fra de to, det var jo veldig, veldig stort for meg som liten guttunge. Sånn sett så er det vel nesten en liten takk til både Dagfinn Aarum og Cato Antonsen at jeg har blitt så glad i denne sporten. Ja, det er bra. Du er sikkert ikke alene om det, Hans-Christian. Takk så langt. Du blir med utover sendingen. Har du tenkt på det, Dagfinn, at du har betydd mye for sporten der borte? Du sa at det var litt dårlig å se tilbake. Men man har jo levd i en boble der og konkurranse, og man liksom har jo veldig vært innbiten på det hele tiden. Så spesielt når du er på løpsdager og alt det der, så er man ikke så veldig, man er opptatt av å gjøre en jobb, liksom, og spesielt når man har veldig mye å gjøre. Og som jeg hadde en del år på Momarken der, så var det jo veldig mange jobb sitt, og mye sjanser, og mye, mye ansvar å ta vare på. Så jeg har vel ikke tenkt så mye på det egentlig, men jeg føler at jeg har vært flink til å ta vare på omgivelsene, så det har jeg god samvittighet for. Og det er så viktig at de som er forbilder og profiler i sporten har en positiv aura ut mot publikummet, og at publikum oppfatter dem som nettopp det. Forbilder, det er utrolig viktig for ikke minst de kommende generasjoner. Du var jo noe eldre enn Hasse i 2003, eller på 90-tallet da, Stian. Og Dagfinn, han dominerte og vant vanvittig mye løp, var vel den yngste kusken som nådde 1000 seire, har vi finnet ut før sendingen her, og her i Norge da. Hva husker du? Han kjører fortsatt svært bra, men hva husker du fra den tiden? Nei, det var vel for meg, jeg vokste jo opp med V6 da, bestemoren min og jeg spilte V6, og han var jo alltid aktuell, Pingla, Hønes, det var masse hester der fra som jeg husker som du på en måte hadde som planker, og han var en av de man stolte mest på, så vokste du litt mer til og begynte å være aktiv selv, og det var jo liksom, det var et forbilde. Voldsom orden. Selv stallgutta hadde jo blankpusset sko når løpsdagen begynte. Ordentlig utstyr, alle sånne små detaljer. Alltid raka på utsida av stallen. Det var helt strøkent. Hestene så ut som glansbilder. Så det var et forbilde for de som drev med
hester og en fantastisk dyktig kusk. Ja, vi skal kikke på noen av disse glansbildene etter hvert. Du har jo og trener. Hatt, ja, du har hatt gode resultat som trener, men også kjørt svært gode hester. Men hvor godt følger du med på norsk transport i dag, der du bor borte i Karlstad-området? Ja, siste par årene har jeg vært litt bedre, nå som jeg ikke har hester til daglig trening. Men da følger jeg aldri, går gjennom løpsarkivet etterpå litt sammen. Jeg abonnerer ikke på Trav og Galopp lenger. Men jeg følger jo med gutta og ser hvordan det går og prater med litt og ringer litt ibland og litt sånn forskjellig. Men det er også sporten i Sverige også veldig stor liksom, så det ble en veldig stor overgang. Jeg flyttet med nye navn og nye mennesker og alt det der liksom, så det er jo begrenset hva man har plass til egentlig. Så jeg føler jeg følger med så mye som jeg behøver og kan. Men når Morten Stokstad her skal jakte 18 millioner i dag, så skal han ikke bare stole på dine vurderinger, skjønner jeg rett? Absolutt, det norske må jeg nesten be meg frabedt på å gjøre såpass. Det er noen jeg har sett og hørt litt om her, men jeg får ligge litt lavt når det gjelder vurderinger. Ja, det er bra. Vi har masse kompetanse her ellers i studio. Og Stian, vi kan kikke litt på innsatsfordelingen, for i dag blir det stor omsetning. Det blir trøkk i lukene, og hvem er det som har mest spill på seg øyeblikket når omsatt for drøy 5,5 millioner? Desidert mest penger er det på nummer 11 Rolehjelp, ser vi i den siste avdelingen. Andre valget løpet, Syv Søndre Jerkel, som ble to år etter han sist på Sørlandet. 6,7% av innsatsene står han for, så 11 Rolehjelp i V75-7 er kjempefavoritt. To Rocketeer ble strøket på formiddagen i dag i den sjette avdelingen, og i det løpet så ser vi at nummer 9 Rock'n'Roll Fee, spillerne stoler på at han står på fire friske bein og leverer på et toppnivå. Da vet vi han er god i klassen. Nå begynte jeg bakfra. Vi kan kjøre litt forfra igjen. Tre Ski for Lando, han er startrask, og han er stor favoritt i V75-1. En VJ Eminent Bergen som satt fast bak han sitt skal laddes i dag. Det er en 17%-er. To Make Me og Syv Needed Time strøket i V75-2, hvor innersporets Into the Sun kommer med flott form fra Rogaland, og han er klar favoritt. Hoppeløpet tredje avdeling, Tosen Prinsessa fra Østfold og Måmarken distriktet. Mjølnerø er stor favoritt med henne, og så er Hamres nummer 3 Bruno Di Quattro klar favoritt i V75-4. Gerd Flåten Tysvær Lokes nummer 12 i den femte avdelingen er favorittfullt av 11 Pave Odin og Erik Høytom, som avslutter strålende til seier på Jarlsberg sist. Ja, da fikk dere litt oversikt, og så skal vi om en, ja, skal vi si et kvarters tid starte en nøye gjennomgang. Da er det bare å ha fram penn og papir, og vi blir oppfordret til å si nummer på hesten i dag. Det skal vi gjøre, Aksel. Men nå skal vi for den yngre garde mimre litt for å vise din storhet, Dagfinn, og for den eldre garde vekke gode minner, for du har kjørt masse gode hester. Og vi skal begynne med Glad Suit, som var ei topphoppe. Du vant mange løp, men vi har funnet ett av løpene i løpsarkivet, hoppavdelingen av Jarlsberg Grand Prix. Fortell litt om den hesten vi nå skal se. Da hadde du rød drakt. Vi kan snurre film. Dette er fra 1,90. Mm. Ja, det er jo hoppavdelingen til Grand Prix da, midt på sommeren der, stor stemning, og det var, møtte vel noen amerikanske hester og litt utlendinger. Det var vel nesten bare henne som var norskfødt i alle fall, så men hun hadde fin spor, startrask og fikk teten, og gutta var fornøyde. Det var jo Stall Sydvest som eide hesten, en veldig fin, glad eiergjeng, så som oppskattet når det gikk veldig bra, så det var hyggelige gutter og en veldig fin hest å ha med å gjøre. Var dette her i starten når du virkelig var i ferd med å etablere deg blant de aller, aller beste kuskene i landet? Ja, 1,90, det ja, mulig. Men jeg fikk jo den hesten inn i trening. Jeg fikk jo den fra Severinsen, så det var ganske en av de første startet og gjorde for meg og Anders der. Og og det var jo Knut som egentlig hadde gjort jobben med hesten. Av en eller annen anledning så ble jeg spurt om å ta hesten i trening, og men det var jo Knut som hadde formet hesten, som gjorde at hun var med i derby og vant jo kriteriet og alt det der, så jeg mottok jo denne hesten egentlig og fikk jo, det var jo bare å prøve å fortsette å ha henne like bra. Ja, en som kanskje ikke var akkurat det samme tilfellet da, som helt sikkert er en av dine største seire, det er Lundhilen fra 93. Da vant du derby, og det var svært overraskende. Vi skal koste på oss de siste 500 meterne, Dagfinn, og så skal du få lov å kommentere opplevelsen etterpå. Tempo i det Cato Antonsen går ut til spor med nummer 3 Polartroll.
får følge av nummer 12 Lundhilen. Det er fortsatt fire vital best, men det må ha kostet for hesten til Tore H. Larsen å gå der ute. To Oscar er fortsatt godt gående. Utvendig den halt nummer 3 Polartroll, men legg merke til nummer 12 Lundhilen og Dagfinn Aarum. Det ville være en kjempeoverraskelse om den skulle klare å vinne dette løpet. Hadde altså en utrolig dårlig utgangsposisjon, men er nå oppe utvendig for nummer 2 Oscar. Skal det skje en sensasjon i dette kaldblodsdarbyet? Det ser da sånn ut. Dagfinn Aarum maner nummer 12 Lundhilen til dyst. Har fått et grep på nummer 2, Oscar. Jeg tror, jammen, du klarer det, jeg, Lundhilen. Jeg tror du klarer det, Dagfinn Aarum. For en prestasjon av en hest som ingen hadde regnet med på forhånd. Dagfinn Aarum, nummer 12 Lundhilen, vinner norsk travdarby. Overraskende, meget overraskende foran nummer 2, Oscar. Og så går tredje til nummer 9, Kappil. Ja... Herlig, herlig bilder når du gjenopplever dette her nå. Hvordan, hvordan er det? Ja, det er moro å se. Jeg har egentlig aldri sett reprisen før, før nå. Har du ikke det? Nei, egentlig. Har du ikke skrytevideoer hjemme? Nei, jeg har ikke det. Da skal du få en DVD av oss. Ja, men jeg husker løpet veldig godt. Jeg husker forberedelsen der også. Det var jo Knut Einar Lund i Skipvet som... Jeg kjørte jo hesten, men han trengte jo et sånn ekstra gir. Han ville gjerne, han spurte meg en par måneder før derbykvalet om jeg kunne trene opp til derby. Og jeg hadde vel egentlig aldri tenkt på derby på hesten, men vi tok den inn på banen og kjørte intervallet med ned på rakbanen. Og det var Robert som jobbet for meg da, som hadde den, Robert Kruse, som hadde den som passhest. Og jeg merket jo at hesten forbedret seg ganske tidlig og ble mye lettere i kroppen og finere steg og alt det der. Og vi var jo heldige i derbykvalet, kvalet oss ikke inn til finalen, men det var det siste året som det var ekstra kval til derby. Og som gjorde at han ble nummer 2 i det etter, jeg husker ikke hvem det var, men han ble nummer 2 og gikk da og fikk sport 12 velget som siste hest. Og... Vi satte på helstengt skylapper i finalen og rev alle fire skoene, tok av skydda, belegg og allting, og trimmet den 2-3 dager før, så vi liksom ordentlig satte den litt på plass. Og merket når jeg varmet han at han var helt på topp for dagen, og det løste seg jo perfekt i løpet. Kom jo ned i tredje utvendig ganske tidlig fra sport 12, og de kjørte morderisk tempo, og det var vel det som gjorde at han vant. For det var jo Vital Best og Oscar som kjørte krig i to runder der. Mm. Så når jeg på siste langsida da neste, så jeg trodde nesten ikke det var sant. Jeg kjente at han gikk sånn i tommene med proppa igjen, og hesten har jo vært veldig lat i hele sitt liv. Og når jeg dro ut i siste svingen, jeg dro jo egentlig nesten ut for tidlig, men jeg tenkte jeg får kjøre, for han er så pigg liksom, jeg kan ikke drive og krangle mer med han, altså. Så ja, det var en utrolig følelse da. Når Knut Einar og familien kom der liksom, det var jo sjokkskadet liksom, så ja, det var veldig, veldig stort faktisk. Ja, min for livet. Ja, det er vel kanskje det jeg setter aller høyeste i, med at det var så veldig uventet, liksom, og vi fikk liksom en oppgave, og alle liksom løste det, liksom. Hva var vinneroddsen på den, husker du det? Nei, den var jo ganske høy, det var vel 40-50 eller noe sånt. Det er ikke så ofte de vinner derby. Nei, det er ikke det, men løpet ble kjørt spesielt, og hesten var helt på topp, og han svarte veldig bra, det med å gå uten sko også, han ble... Helt annet ble lengre i steget, liksom, så det klaffet veldig bra. 22,6 var vinneroddsen. Okay. Husker du mye detaljer fra løpet du har kjørt, med tanke på å dra sko? Ja, enkelte løp så gjør jeg det, liksom. Når jeg ser sånn som dette her, så kommer en del ting fram, liksom, som jeg ikke har tenkt på nesten siden det hendte. Så det er kanskje bra å titte litt sånn innimellom. Ja. Og så året etter så var det ikke dårligere enn at du tok en ny derbysleir, da kom Sarpen. Det også var litt sånn hest du hadde fått i på stallen for å liksom rigge til litt. Ja, den var jo mye bedre tidlig. Den var jo veldig bra tidlig, som 3- og 4-åring. Men jeg begynte vel å kjøre hesten der som 4-åring. Og fikk den også inn et par måneder før derby. Og det tror jeg hadde kanskje litt med Lundhilen å gjøre det også, at jeg skulle prøve å kopiere det. Det var Robert som hadde også denne hesten, og vi kjørte litt samme opplegget. Og han var vel egentlig ikke den beste hesten i dag, men jeg hadde faktisk veldig tur. Jeg husker Jomar som hopper på oppløpet der, han hadde spor 1. Og Torinto, den kjørte startgalopp, som jeg kunne overta teten helt gratis. Og kom jo veldig fort tilbake, og
Noe som gjorde det veldig spesielt var at det jo dobbelttrav på derbyhelgen, og når vi kom hjem fra kjøringen på Bjerke på lørdag, kom tilbake, så så jeg at hesten hadde trøbbel. Han hadde et snev av kolikk. Og det var jo enormt nære at de måtte sette smertestillende i hesten. Han, det var helt på kanten. Så, og vi gikk og lansjerte, og vi kjørte med på hestehengeren, og vi gjorde alt for å prøve å løse opp dette her, liksom. Og så plutselig så slapp det, liksom. Hadde det ikke vært derby, så hadde den fått blitt medisinert. Ja, da hadde den ikke. Den startet på 2 uker, så hadde den jo fått puttet medisiner, for jeg begynte nesten å bli redd for hesten en periode der, altså, for han hadde ordentlig, ordentlig vondt, liksom. Så det var også en veldig spesiell målpassering, når du vet akkurat det som hendte dagen før, liksom. Ja, ikke sant. Vi har fått mange spørsmål til Dagfinn. Kan vi ta noen nå, eller? Ja, kjør på. Ja, da kjører vi på Dagfinn. Knut Fridlund skriver, Ilmin Stjernerigga Jens Håp, hvor mange ganger startet din fars Jens Håp, Dagfinn? Det var vanskelig å huske, men... Ja, det er nok en Jens Håp. Det var nok verdensrekord, tror jeg, på det man gikk jo ganske mange år. Og... 462. Vet du det? Mm. Den står på kjapp og tastaturet. Ja, far var ganske tøft å matche, men hesten pallet jo for det, og han gikk jo til eliten, så... Men han gikk ofte 1 og 2 ganger i uka. Telepartiet og Tina skriver Dagfinn kjørte Kings Satine for oss på Ferjestad i 2009, og vi fikk bedre service enn vi noen gang hadde fått i Norge. Det var bare en kommentar, og så har vi et spørsmål til fra Rikard Ekhaugen. Hva henger høyest, Dagfinn? Premier League-titel for Stoke, eller en ny klassisk triumf for deg? Jeg vet ikke, Stoke-fan. Ja, jeg vet ikke. Det er vel kanskje... Det er 100 odds begge to, kanskje, men... Men ja, jeg vil nok velge klassisk triumf. For en hest som betyr noe, eire som betyr noe, alt det der, liksom, så hadde jeg nok satt det mye høyere enn Stoke, selv om jeg hadde også vurdert det også veldig høyt. Du var inne på at det er små marginer i transporten, Dagfinn. Og små marginer, det er det også når du skal kjøre internasjonalt, når du skal gi til de aller, aller største løpene med de aller, aller beste hestene, og du har vært i den manesjen. Vi har finnet fram noen bilder fra et løp der Queen L vant Prix de France, og vi skal tilbake til 95. Du kjørte bicycle, så var en topphest. Og vi skal gå inn i den siste svingen, et felt med masse topphester. Du lett innkjennelig i gul drakt. Shane Rags var også med i løpet her med Noralf Pauline Brekken. Vi kan se hvordan det så ut. Og så er følelsen å kjøre på mitt sted når det er så masse hester. Det var jo, jeg vet ikke om det var 17 hester i løpet eller hva det var, men når du kjører disse løpet, kjennes ut som det er 40. Det er jo hester overalt, helt fra bilen går, liksom, så... Jeg sitter på innsiden av Stig Johansson, han er Queen L, og du kjører opp som andre... Jeg kommer jo opp i rygg på ORC der. Og det blir kjeppetrangt når Noralf går ned der, når... Husker du dette godt? Ja, jeg husker det. Jeg husker også at jeg hadde litt oppgjør med Noralf inne i en boks etter løpet der, for det, jeg synes ikke det der var helt realt, for vi var 2 norske hester, vi satt siden av hverandre på fly nedover, og det var veldig små marginer at det ble galopp i siste svingen der. Han var enormt bra. Ja, det er kanskje en av hans bedre løp i karrieren. Han møter opp inn i og alle de beste løper. Det er jo vært skjegg litt av det her. Ja. Og da må vi jo selvfølgelig, når vi er inne om disse store løpene, så må vi til Elitloppet 96. Cocktail Jet vant løpet, men fra tredje innvendig så løser alt seg for deg. Da var det Jan-Ivar Johansen som trente hesten, stemmer det? Vi må kikke på det også, for når jeg snakket med deg på telefon for noen dager siden, så sa du at jeg hadde faktisk litt feeling for å vinne Elitloppet der når du tutet for oppløp. Jeg synes det hadde vært kjørt voldsomt tempo der, og det var, jeg synes den verste imot var Sugin, den hadde gått utvendig det tempo, og når jeg fikk åpning, når Handberg stoppet i siste svingen der, så kjente jeg at nå har jeg virkelig muligheten, altså. For det hadde vært veldig tøft tempo, og favoritten var jo Sugin, og han måtte gå utvendig. Og jeg synes den virket litt sånn halvsløv når jeg kom ut i rygg på han ut på oppløpet, så den tenkte jeg, den henter jeg lengde på. Så ser vi Cocktail Jet helt til venstre i bildet nå, og så er det Triple T-Storm med John Campbell i tet. Og så får du filet det åpning. Hvordan er den følelsen i verdens største travløp? Ja, der følte jeg nesten alltid. Jeg satt jo med proppen igjen og kommer ut der, så tenkte jeg at Sugin har jobbet, så nå vinner jeg, liksom. Men så blir det jo litt hindret der. Den som leder bryter ut nesten, den bryter ut et helt spor. Så jeg hamner litt i klemmeri der, men jeg vinner jo ikke, men det er mulig kanskje jeg blir nummer 2 uten den incidenten der. Men samtidig så...
der og da, så selv om jeg følte at det var så nære, så sånn som nå, så er jo egentlig alle kretsene rundt kretsen er jo veldig stolte av det der. Det er jo, folk snakker om det ennå, at vi ble trea i elitloppen. Det var egentlig veldig tungt å kjøre derfra over målet og ned i hesteringen etterpå. Jeg var egentlig veldig, veldig skuffet på grunn av at, at jeg følte at jeg hadde litt muligheten. Det var liksom din sjans. Hvordan var liksom... du på det området? Har du vært en bra eller en dårlig taper? Altså, midt på tre, tror jeg, føler jeg selv. Jeg føler at jeg har gjort noe som har gjort... At det er min skyld at jeg ikke vinner, så står jo så klart humøret der etter, men har jeg god samvittighet, og jeg føler hesten gjør det, men hesten er ikke på topp for dagen, og det klaffer med posisjoner og alt, så tar jeg et nedlag ganske bra, synes jeg. Men det er vel akkurat det der med at når du føler at du sitter med sjansen til å vinne, det var ikke så mange av den elitloppet. Nei. Elitloppet er jo helt spesielt. Jeg tror kanskje hvis du spør 1000 kusker, så er det løpet de vil vinne, liksom, og du satt med den følelsen 200 igjen der, så... Så hadde jeg litt sånn stund for meg selv akkurat med en gang etterpå der. Jeg forstår det. Men så fikk dere et plaster på såret, om vi kan kalle det det. Det er ikke dårlig å bli tre elitloppet, men dere vant årets store sprinterlopp, ikke så lenge etterpå. Og da har vi også et intervju med en ung Dagfinn Aarum. Vi kan se på det fullt, du også mimrer litt. Runda för fullt, han rycker där och klämmer fältet, Thomas. Ja, han känner väl att hästen känns pigg och han tar inga risker att bli nedspridad, utan han kör. Han känner att han har hästen är riktigt bra. Vi ser att han flyger ju fram här runt sista sväng och öppnar ju upp en lucka på 10 meter till Thomas. Det här är en uppvisning från trean i årets elitlopp. En av de absolut bästa hästarna i Norden. Fem bicycles som har lämnat fältet med 10-15 meter. De andra jagar ut i banan där det är på gång bland annat sex Blixten Pellini. Men det är norskt i årgängs stora sprinterlopp. 1996. Det här loppet vinner Bicycle. Han har nummer 5 och körs av Dagfinn Aarum. Det är väl en stund sedan jag har varit kört så fort sista 5 på årgäng, tror jag. Är hästen bättre nu än när han var 3 i elitloppet? Nej, han gjorde ett fantastiskt löp på Solvalla. 2 fantastiska löp och det är helt omöjligt att sammanligna 2 sådana löp som det är. Og en som helt sikkert var ringside og så dette løpet, det vil jeg i hvert fall tro. Nå har vi jo Momagens store sønn i studio, men vi har en stor sønn til da. Even Elvenes, velkommen til sendingen. Takker og bukker, hopper og spretter. Sitter og følger med oss? Ja da, jeg gjør det. Nå gikk jeg akkurat unna, så ikke det skal bli dobbelt lyd. Hvordan er det å se disse gamle bildene og se Dagfinn i studio her? Ja, det er godt. Det gjør godt for travhjertet mitt. Det er tilbake i tid, nå snakker vi historie. Du skal vite det at når det gjelder Dagfinn Aarum, vet du, og han og Kato etter hvert kom til Momarken. Kato kom jo først, og Dagfinn kom via en periode som rytter og jobbet med hest for Fredheim, tror jeg det var, på Øvrevoll. Når de to gutta kom, så startet de en ny prosess på Momarken og gjorde den helt moderne ved at vi hadde andre typer treningsformer. Kato på sin måte, og ikke minst Dagfinn som var eleganten, kjørte med silkehandsker, satt opp hestene, så de vant alltid første gangen ut, lagde seiersmaskiner, og så videre. Det var en helt ny type travsport, og jeg var jo heldig, for jeg fulgte gutta fra vi var unge. Vi dro på festligheter sammen på Valdis og rundt omkring på bondefester, og hadde det kjempegøy alt, så jeg kjenner gutta godt, ja. Du, i dag har jeg bedt deg om å finne en banker og en luring, men også, jeg vil ha en historie fra The Golden Days med Aarum. Har du noe by på, Even? Null problem. Du vet, Dagfinn, han er jo en person som har likt å holde seg i form, og det er ikke for ingenting at han kjøpte seg en villa da, rett bak Momarken og lagde en egen tennisbane. Han var så god til å slå tennis. Men det var omtrent den idretten som han kunne være riktig god i. Da. Han var ingen håndballspiller, han var ikke noe glad i golf og så videre. Så var det sånn at etter litt tid på Momarken, jeg tror dette var 91 i dag, for dette får du ta oss ettersjekke eller prøve å tenke på selv, men da skulle vi begynne å spille fotball. Vi lagde i stand fotballtreninger nede på en sånn liten matte på nedsiden av Momarken. Og det gikk kjempebra den første treningen. Det kom ikke hverken prest eller sykebil, og den andre treningen gikk greit, men den trea det gikk ikke så bra. Det var nemlig sånn at vi spilte opp til Dagfinn, han drev ned på cornerflagget, hadde kjøpt seg nye sko da, vet du. Og det var litt ordentlig med trøkk i, og så skulle han gjøre et par ordentlige varianter der nede på cornerflagget, og så satt det ene bein igjen, og så vrein kneet sitt. Jeg tror det gikk korsbånd og et eller annet, så han ble bært ut i store hyl. Og det gikk jo så gærlig at jeg tror du gikk på krykke lenge i dag, Finn, og du fikk vridt deg opp i sulken, og du fikk jo i hvert fall kjørt noe løp, om du fikk kjørt noe trening, husker jeg ikke, men det var litt slemme gutter bak deg da, fordi at det gikk 14 dager etterpå, så kom det ut et nytt program til Momarken med kjøringen der, og da sto det på side 7.
Lite brukte fotballstøvler til salgs henvendelse Dagfinn Norum. Og den tror jeg ikke du tok akkurat der og da, Dagfinn. Jeg tror det var sur noen dager da. Altså. Det var det? Ja. Det vet du hvem som satt inn annonsen, men jeg husker jo episoden med det med fotballstøvler. Det var jo på høsten det begynte å bli litt glatt i gresset, og så kjøpte jeg fotballsko med sånne litt lange knotter, og det hadde jeg aldri brukt før. Så det stemmer det at jeg møtte beinet mitt, og det bare knaket ned i kneet der. Og det var vel bare en uke før noen kriterier, noen derbykval, så kjørte jeg med noe støtte på benet. Ja, det var en litt vond tid faktisk. Huffa meg. Bra, Even. Men jeg fornøyd med historien, Even. Jeg tror den skulle bli verre. Ja, ikke sant. Det skal vi ta lørdag kveld i dag. Den tar vi ikke på TV. Men en annen historie må ta det også da. Altså, dette er ikke noe stygt, men hver gang Stolk greier å slå City, for jeg er City-gutt, ikke sant? Da får jeg en lang melding med litt sånn hoverende ting. Det er typisk, altså. Ja, ikke sant. Har du en banker til oss? Yes. Chief Orlando. Skoløs igjen i dag. Ja, går. Skoløs kun en gang tidligere. Framspor, kvikk ut, tror den tar teten. I den går jeg for. Også en luring! Ja. Jeg har så sans for Lillehjem. Måten han agerte på når han vant på sprinten der inne, og sånn som han så ut, og rapportene fra Bjerring og spor i dag, og nei, dette her lukter. Jeg har litt sans for den 3%. Jeg synes den er bra, jeg. Ja, bra. Takk skal du ha, Even. Bare hyggelig. Med julegavehandelen. Ja, og ja, ikke sant. Lykke til dere også. Takk. Bra. Even, han kunne sikkert vært med oss hele dag og fortalt gode historier. Han har vært det på Momarken i alle år. Men vi må liksom til det egentlig skal handle om. Det er løpet i dag, og vi begynner med avisrunden. Vi kan begynne med VG. Morten, du jobber der og kan ta litt av det Anders Olsbu har tro på i dag. Det kan jeg gjøre. Vi ser at Olsbu banker dagens største favoritt, Rolig Eld, i den siste avdelingen, hest nummer 11. Så får vi også med en nummerskilt på hestene. Vi ser ellers at han kjører 4 hester i samtlige avdelinger, bortsett fra i første avdeling, hvor han går for 5. Og hvis vi skal tyde noen ordentlige dypvannsfisker ut av dette her, så må det vel være Arnspik i 5. avdeling kanskje, som et annet valg som er det mest overraskende, er også med Gigantin Valle, som ikke har spilt så veldig mye i 6. avdeling. Ellers er det vel sånn jevnt etter en slags folkerank. Han setter jo Pebbe Simoni foran Bruno Di Quattro da, og vinner med kredit på andre plass. Der er Bruno Di Quattro ganske stor favoritt i 4. avdeling. Ja, så ser vi at han har med Ultimate Foto som Dagfinn kjører i den 6. avdelingen. Skal vi kikke på statskrike og trav og galoppnytt også. Stian, hva tenker de? Det er Rolig Eld som er fellesnevneren her. Ja, de tenker at Rolig Eld vinner, og vi ser at trav og galoppnytt sto på Rock'n'Roll, Fi og Rocketeer. Hestene 9 og 2 i den 6. avdelingen. Nå er jo sistnevnte blitt strøket, og i dette løpet så har statskrike på 4 hester på likt spill, hestene 9, 2, 12 og 4 med Rocketeer altså som strøket. Arnspik er favoritt i TG1, mens Tysværloke er favoritt i Stallskrike. Bruno Di Quattro, TG1s favoritt. Pebbe Simoni står hest nummer 2 i den 4. avdelingen, står først hos Stallskrike. Hvis ikke, så er det vel ikke noe sånne voldsomme avvik. Begge har gardert første avdeling ganske bredt selv. I'm the Tiger er faktisk ranket opp som hest nummer 5 i den første avdelingen, er ranket opp som 4. hos Statskrig. Ja. Bra, da har vi fått en liten oversikt på det, og som vi forstår da, så er det Rolig Eld som er hesten folk setter sine penger på i dag. Han er største favoritt i V75-spillet i øyeblikket, som er 66%. Vi tok turen til Bø for å finne ut om hesten tar sin 5. strake V75-seier. 5 strake V75-seier kan det bli nå på lørdag, Espen? Det kan det bli, og det, vi krysser jo fingrene og håper på det beste, men klart det er jo vanskelig. Det blir jo vanskeligere og vanskeligere for hver gang, men muligheten er absolutt til å se. Ja, han har grunn til å være optimist, Espen Bakka. Førstemannen på stallen til Arthur Bø og mannen bak V75-slageren Rolig Eld, som ikke har tapt løp siden januar. 6-åringen jakter lørdag en ny triumf i V75-7, men hingsten etter Lomelden starter sjelden. Rolig Eld, han har jo litt problemer med helsa innimellom, eller lynne, jeg er litt usikker på egentlig hva det er. Og det har gjort også at han trenger litt tid etter løpet, og har på en måte finnet ut at vi klarer å holde en såpass god form når han starter.
Og han såpass god da, så det liksom ikke vært noe behov for å starte opp der egentlig. Hvordan trener du Roliel? Roliel går, holdt jeg på å si, det normale opplegget 3 dager i uka. Han går intervaller 2 dager, en langtur, og så rir Maddy som meieren. Hun rider resur på en 2 dager i uka. Og det er et opplegg som fungerer veldig bra med. Når var den første gangen du skjønte at oi, Roliel han kan bli ordentlig god? Det var egentlig ganske tidlig. De holdt jo på og kjørte litt med han selv, men han er jo litt, ja, han er jo litt glad gutt. Så det endte jo til at jeg måtte hjelpe til litt og sånn. Og han har alltid hatt en god fysikk. Han har alltid på en måte jobbet bra og på en måte aldri vist noe svakhetstegn i trening. Og det er vel kanskje det du skjønner tidlig med en sånn hest. Hvor langt tror du han kan nå? Jeg vet ikke. Hvis den skal gå et steg videre, eller nå er den jo kanskje rett under eliten, men skal han ta et steg videre, så er det avhengig av at han finslipper teknikken sin litt mer, men sånn fysisk, fysikk og messig, og ja, han har det som skal til for å bli en ordentlig god hest. På jakka di så står det stall Arthur Bø, men i intervjuer og så videre, når hestene vinner løp, så er det gjerne du som blir tatt fram. Hvem er det som egentlig er sjefen her på stallen? Det er Arthur, det er det. Men jeg og Marit har jo veldig mye ansvar, og styrer en del av det treningsmessige og sånn, men når alt kommer til alt, så er Arthur som er sjefen, men vi får mye tillit til han. Ta litt om samarbeidet med Vidar Hop. Vidar er proff på alle måter, og vi har en veldig god tone, og ja, vi kan prate om det meste når det gjelder hestene. Og det har betydd mye for på en måte utviklingen av en del hester. Ta for eksempel Roliel, da, som kanskje i varming kan virke helt sjanseløst, for å si det rett ut. Men Vidar har tillit til det at når han kommer ut i banen og skal kjøre, at vi tar de grepa, og at da stoler han på at det vi sier stemmer, og det betyr mye. Dette er en herlig vinnermaskin. Arthur Bøs, nummer 6, Roliel. Vidar opp, Roliel. Du er jo med å styre stallen her i Telemark som gjør det best, Espen. Ligger det en travtrener inni deg? Kanskje en travtrener inni, men jeg tviler på at det noen gang kommer til å bli noe realitet. Jeg føler sånn som det å reise vekk et år for min del, det fungerer dårlig, og jeg har det veldig bra som jeg har det sånn jobbmessig, så jeg føler ikke at det er noe jeg trenger. Men nå på lørdag, det folk lurer på, Roliel, han kommer til å få masse spill på seg. Han står i spor 11, Banky. Nei, det skal ikke jeg si, men at han har en god sjanse, det har jeg tro på. Ja, det sa Espen Bakka, og det vi da selvsagt lurer på, Hans Christian, det er, kan Roliel gå uten sko i dag? Hvordan er Bjerkebanen? Han sier jo det selv her at han er klart best uten sko. Ja, og det har han vel egentlig vært hele tiden også, Roliel. Sånn som ting er nå, så mener jeg at han kan gå uten sko. Jeg pratet med Bjerketrener Anders Lundstrøm Volden, som sier at banen er så perfekt han kan bli når vi nærmer oss slutten av desember nå, så hva gjelder Roliel og alle de andre som er avhengig av å rive av sko, så tror jeg det går bra. Det som er kjedelig, Tormod, er hvis vi vender kamera den veien der nå. Nå står jeg i utgangen av svingen etter mål. Og jeg ser ikke over til publikumsplass. Nei. Dette er kjedelig. Det er kjedelig, men den blir borte. Det gjør den. Det satser vi på. Det blir borte. Hvis ikke så har vi bil som kan kjøre på innerbanen og følge hestene close med Olionen inni der. Så det får gå bra. Vi skal begynne med den første avdelingen. Nå hørte vi Even Elvenes hadde tro på at Schifolando var en banker, Stian. Kan du følge den? Nei, men det er en mektig hest. Og han er rask fra start, sånn som Even sier. Men jeg er litt sånn usikker på om han får tet for VJ Eminent Bergen, hest nummer 1 i løpet. Satt jo bom fast bak han sist, og i dag så er det finale. Og alle vil vinne selvsagt, og det blir laddet. Og jeg tror at VJ Eminent Bergen, hest nummer 1 i løpet, kan gjøre livet surt på startsiden, og da tviler jeg kanskje på at Schifolando får noe lett vei, og det er en favoritt i fare slik jeg ser det. Nummer 8, Milma Sai. Han var helt enorm sist. Se, spor nummer 9 her. Galopperer han. Det var en forferdelig bane på Leangen den dagen. Han så som han bare slo på huet. Ja, og det sprutte jo ikke normalt, ikke sant? Det var jo som å få et bøtte med søl i huet. Vi må henge på dette klippet en stund, for nå er denne stolpen med prosenter i veien, da. Han er enormt langt etter. Der kommer han straks inn i bildet. Han tappte 100 meter til 80-100 meter til lederhesten, så kommer han via 4. femte spor i den siste svingen igjen.
og gjør et helt enormt løp Milma Sai. Han blir nummer to. Det er Malkin som vinner hesten til Jan Christian Våler. Jeg er litt sånn usikker på aksjonsmessig på Malkin. Han er veldig bra hesten. På innsiden så kommer NY Curtis Olai, som er nummer 7 i dagens løp. Men når det gjelder Milma Sai, så var han rundt 80 meter bedre enn disse to voldsomt gode hestene i dette løpet. Og jeg tror han er det igjen, og jeg tror nummer 8 Milma Sai har et veldig bra bud på å vinne V75 igjen. Og det er mitt klare objekt. Men spor 8 gjør det vanskelig. De garderingshestene, 1 VJ Eminent Bergen, 3 Skifo Lando, 4 Mystic Creation, som Markus Hultmann kom med, har vært ordentlig bra rett og slett, og kommer med flott form. Og så ser jeg også nummer 6 Malkin som en vinnerkandidat. Det er de jeg skal betale for med klart mest penger på nummer 8 Milma Sai. Ja, Lars-Arne Kolle, han har vært på Twitter, Morten, og han sier at Milma Sai, det er dagens drag. Kolle som var med her i vinnerforsiden i går. Morten? Ja, nei, det er ikke vanskelig å være enig i at Milma Sai er kjempeinteressant i dag med det løpet som hesten gjør på Leangen sist. Det er helt enormt. Vi husker jo også hvor god han var på Ferjestad. Da det så løpet, så kanskje du også, da han vant førsteavdelingen der som lite spilt i felles norsk-svensk V75. Vant fra dødens da. Siden har det blitt 2 galopper. Hvis den går feilfritt nå, så har den kjempesjans til å vinne igjen. Men Chief Orlando, skoløs, forutsatt at det blir tett. Det er det, forutsatt at det blir tett. Jeg tror det blir tøft ellers. Er mitt første valg, men helt enig at Milma Sai er andre valget her. Han gikk vel ikke dødens på Ferjestad, gjorde han det? Var han ikke ute i treaspor rundt siste svingen? Og... Ja, jo, og så var det V75-2. Ja. V75-2 var det? Ja. Gikk han ikke dødens? Nei, jeg tror ikke han var i... Nei, gikk ikke dødens. Gikk ikke dødens. Uansett, den var god. Det var den. Den var overlegen. Ja. Gjorde han ikke det? Jo. Eller vant ikke overlegen heller? Jo, han vant for en annen norsk. Stemmer det. Alt var feil. Likevel, jeg tror på den. Mr. Creation har vært god i Sverige, den, men jeg synes ikke det var så imponerende når han vant så vidt egentlig sist på rommet, så jeg ranker ned den litt, selv om den i utgangspunktet har vist mye bra. Kjenner du noe til Mr. Creation og Markus Hultmann sin hest? Ja, det er rett så bra hest, altså. Den skal duge det løpet her, synes jeg, for det er et fint spor. Den er rett så startrask, og tror den er med å sette farge på løpet, så sitter det løpet, den Milma Sai, sitter det litt i bena, for det siste var jo ganske kort tid mellom Leangen og her, og det gjorde jo et enormt løp, jeg er enig i det, men det skal normalt sitte litt i kroppen, så er vel Mr. Creation en kandidat rett bak. Mm. Kan gjerne bli sånn at man ser hester gjør voldsomme opphentinger, og så løfter man dem opp gangen etterpå, men han har jo viss kapasitet nesten til Per Johansen. Stian? Ja, enormt, absolutt. Ja. Skal vi si oss ferdige med den avdelingen? Vi får stadig spørsmål om hvorfor vi ikke viser ponytrav her på Riksdirekte. Da kan vi bare referere til DNT-TV på transport.no. Da finner du DNT-TV. De viser ponyløp, og det er jo veldig bra. Og så referere til at det er Riksdot og DNT som sammen har besluttet deg. Ingen av oss i studio så torpederer oss privat også med dette. Det kan vi faktisk ikke noe for. Nei, det har ikke vi noe med å gjøre. Men en som har noe med det å gjøre, eller det som skjer i banen, det er Per Johansen. Han har Milma Sai, som vi har snakket masse om. Vi kan høre med trenere. Per Johansen, han sender ut 8 Milma Sai i V75-1. Det er bronsjedivisjonsfinalen, og hvordan er formen nå før en finale? Ja, det ser fin ut. Jeg tror den har gått frem med det løpet på Leangen, faktisk. Så hvis det blir litt kjøring frem i der, som det, jeg tror det kan bli, da, så har han en god mulighet på en trippel i hvert fall. Men kjennes han ut som noe på det samme stadiet som når han gjestet Ferjestad i Sverige? Vanskelig å si det med optimale forhold og sånn da, den gangen, men jeg tror den er så mye dårligere, for å si det sånn. Den gangen så var det blant annet skoløs på alle 4 beina. Hva har dere gjort i ettertid? Hva gjør dere i dag? Han har gått med sko i ettertid, og der vil han gjøre han i dag også. Han har litt for dårlig høvert å kjøre litt for mye uten sko. Er det noen andre endringer til i dag? Mulig å kjøre uten sjekk i dag, vi får se. Vi gjør testen i værmingen. Men alt i alt, skal vi regne Milma Sai egentlig på det han har gjort tidligere? Jeg synes det er på 2-3 hester må han være med. Takk. 2-3 hester må han være med, sier treneren om Milma Sai. Vi går til V75-2, og vi skal til Jarlsberg, Stian. Ja, først så vil jeg heller referere litt til ranken her, for vi ser at siste valget, jeg var inne på det innledningsvis i løpet her, nummer 12 Don Wins, nå er det 2 strykninger. 1,2% av innsatsene på nummer 12 Don Wins, det egentlig så er det en voldsomt bra hest, og det jeg skal frem til med å vise Don Wins fra sitt siste seiersløp, det er at dette er et vidåpent
løp hvor jeg tror det kan komme en ordentlig smell. For han var jo veldig talentfull, så fikk han noe tarmsling. Ja, han vært, var jo ordentlig syk, og ja. De var jo redd for at vi skulle klare å redde den. Egentlig så har hun fått den ordentlig på beina igjen, Caroline Krog Hansen, som eier hesten selv. Jeg vet ikke om vi har... Vi har bildene. Bildene fra løpet, her kommer det. Og her var han uskjerpa, litt halvdorsk. Han hadde jo ikke noe særlig med løp i kroppen. Et løp før dette, og han vinner veldig enkelt. Og det her er en ordentlig bra hest, at han står på 1%. Det er stein hakkende galt. Jeg sier ikke det at han bare vinner løpet, men det er en hest man bør ha med på bongen, for han er slett ikke noe dårligere enn en Into the Sun, som er favoritt i løpet. Hvordan spille dette løpet, det er ikke lett. Jeg skal betale for alle på et jokersystem. Jeg ser det vanskelig å kappe hester. Nummer 8, Little Red Corvette, tror jeg skal få det vanskelig fra spor 8. Men jeg tør ikke å kappe, og så er det litt avhengig av hvordan løpet blir kjørt. Jeg er inne på at nummer 3, Spicy Challenger, henter en lengde på nummer 1, Interusen, som jeg tror er en favoritt i fare, og jeg må sette den som dagens avslag, selv om hesten er veldig bra. Har absolutt vinnersjanse, men et flatt løp hvor jeg anbefaler å gardere bredt. Den billige løsningen min, 1 Introsøn, 3 Spicy Challenger, 9 Viking Nosto og nummer 12 Don Vins, men da kan det hende jeg er ute på vievanken, for det er et vieåpent løp. Ja, men vinner 12'eren så er den billig og lukrativ, kanskje. Ja. Morten? Vet du hva jeg tror? Denker, hva er det du gjør? Jeg tror Into the Sun er en kanon, jeg. Ja, det var, ofte, ja. Det var bandasjen sitt som datt ned i beina. Jeg så Jørgen sa det. Jeg får ofte kjeft for at jeg ofte melder sjansløse på vestlandshestene når de kommer til Bjerke, men det tror jeg ikke er tilfelle med Into the Sun, som jeg har blitt mektig imponert av. Jeg synes han gjorde et veldig godt løp etter pause sist også. Hvis det løser seg for Into the Sun, så tror jeg den er en klink vinner i det laget her. Men som Stian var inne om, det trenger ikke å løse seg, fordi det kan bli overflytt, selv om Djøsland har vel tro på at man kan kanskje beholde sporet. Nå har jo også Make Me blitt strøket, altså Spicy Challenger får det enda litt lettere med å komme seg forbi, og det kan jo faktisk være helt avgjørende. Gjør det? Altså, nei, jeg er ikke så sikker på... Hest mot hest, Dagfinn, du som sitter ute der. Er det lettere å komme forbi, så har en hest imellom? Ja, det er det vel egentlig. Det er lettere å svare opp innvendig når du har kjøret mot hest mot hest. Ja. Så hesten innvendig her har vel en liten fordel i forhold til i og med at toeren er borte. Ja. Vil jeg tro. Enda med styrke til troen da, Morten? Ja vel, da er det fordelen inntil du sønn da. Takk for det, for den har jeg tro på. Det ble dyrt. Min klinkevinner. Nei, ikke klinkevinner, for jeg har en fantastisk vinner som ikke er favoritt senere i dag. Oi. Men jeg har på mitt system som jeg har levert, jeg har vært så heldig å være gjestetipper hos en ikke navngitt ekspert, for vi kan ikke drive og promotere noen eksperter foran andre her. Men det laget ble solgt ut på 10 minutter, så det er åpenbart at det er mange som har troet på meg i dag. Jeg også tror jeg på Into the Sun. Den er en av to vinnere i tillegg til bankeren min. Er du imponert nå? Ja, jeg var... Ja. Ja. Vi har flere kvinnelige trenere som gjør det bra her i Norge nå, Dagfinn. Martine Sørvik har hatt en flott sesong, og det er en jente du kjenner litt til. Jeg har kjørt litt for, og vi skal på hjemmebesøk dit nå, men hva kan du fortelle? Jeg kjørte en hest som var i Sverige litt, French Destiny, som var egentlig en gammel sliter, som hun har klart å få på bena en 2-3 ganger, som egentlig har vært utdømt, tror jeg. Så han vant det siste løpet jeg kjørte med der borte, i et dagens dobbeltløp, som han spurta veldig bra. Så. Da jublet vi. Da jublet vi. Ja, vel, ok. Ja, det er bra. Men det er jo veldig mange jenter som er veldig dyktige med hestene, og ikke bare dyktige å trene. Jeg synes også jeg er veldig imponert over måten de kjører i løp med veldig lette hender og får hestene veldig rolig og fine. Jeg er veldig imponert over jentene faktisk, og den utviklingen har vært de siste 10 årene har jo vært helt fantastisk. Mm. I dag er det Vidar Hov som skal kjøre for Martine og Sørvik. Før vi ser reportasjen, hvem var den tøffeste kusken å kjøre mot her i Norge når du konkurrerte helt på topp hver dag? Hvem var vassest? Ja, da ville jeg si Eggen. Han ga jo liksom aldri bort en meter og kjørte på sine rettigheter selv med dårlige hester, og han ga jo aldri bort noen ting liksom det. Så jeg vil nok si Eggen der når han liksom var en tøff konkurrent. Ja, da fikk vi høre det, og nå skal vi til Stall Lett, eller nærmere bestemt Martine Sørvik, som trener Stjernetira, som har hatt en flott sesong. Hun har kjørt inn 229 000, og det kan bli 110 nye i dag i V75-3.
Skoene må på før siste treningsjobb med stjernetira som skal ut i finalen i hoppekøppen lørdag. Altså, alt kan skje, men hvis jeg går til tet, så kan jeg vel lede ganske lenge. Kanskje helt rundt. Det er lov å håpe. Det er lov å håpe. I sin andre sesong med egen stall har det gått over forventning i 2016. Jeg bare håper at vi bikket over innkjørte vi hadde i fjor. Så nå er vi jo tripplet det, så jeg svever jo bare, egentlig. Stort sett happy hele tiden. I fjor var det ganske tøft. Midt på sommeren i fjor så hadde vi 4 hestetrening og jeg eide 2 selv. Så det var veldig tøft. Og så kom det noen nye hester, og så har det bare kommet flere og flere. Og det har reist noen, det har kommet noen. Med en oppvekst på Averøya i Møre og Romsdal uten foreldre med hestebakgrunn, var det kanskje ikke travtrener som var det mest sannsynlige yrket. Kjørte båt og jobbet på fiskefabrikk, det var det jeg gjorde. Løftet fisken som var lenger enn meg selv, liksom. Det var jo litt rart. Men ja, det startet med det. Pappaen min, jeg vet ikke hva jeg skal si, han jobbet med noe industri-greier. Mamma er sykepleier, og kanskje tippoldefar hadde en arbeidshest, jeg vet ikke. De fiskebønder. Eller ja, bare jobbet meg opp fra å ikke kunne hvilken vei de kunne på travbanen. I 2007 lærte meg hvilken vei de travet. Martine har tatt tidlige, tøffe valg på veien mot å bli travtrener. Allerede som 16-åring flyttet hun hjemmefra for å gå på videregående. Senere ble hun lærling på stallen til Per Dave Holtung, på samme sted hvor hun nå er tilbake som egen trener. Ja, jeg har jo alltid likt hest. Jeg begynte å ri når jeg var 9 år. Men at jeg skulle bli trav, det er ingen som skjønner i dag heller hvorfor jeg driver med det her, men jeg vet hvorfor. Jeg bare elsker det. Hva sier foreldrene dine, som ikke har bakgrunn fra trav i det hele tatt? De prøver så godt de kan. De setter seg inn i løpet. De prøver å følge med. Det er ikke alltid like lett å følge med, men de prøver, og de støtter opp. Og jeg hadde ikke vært her uten dem. Jeg har ikke hatt sjans. Siden starten hos Holtung, som i dag har gitt seg som travtrener, har Martine jobbet på flere norske staller. Jeg har lært litt overalt. Jeg har lært mye om ungestrening hos Plavene når jeg jobbet der. Og lært om Bulleren, lærte jo trening av eldre hester. Killingmo har jeg lært mye kalvblods. Men jeg sitter igjen mest med det jeg har lært mest av Killingmo. Han har en fin balanse på mellom hard trening og ikke så hard trening. Og veldig riktig trening, varierende. Mest oppmerksomhet i karrieren har hun fått med sin egeneide French Destiny. Men han har lagt løpskoene på hylla. Han er pensjonert. Han var satt opp igjen etter en skade. Han sliter veldig med dårlige bein. Men han ville ikke, og så sjekket vi beina på en gang til. Og da han ryker på et nytt sted, da sa jeg bare at nå er det nok. For da hadde jeg ikke lyst lenger. Jeg er alt for glad til henne for å se at han har det vondt. Så han står borti her sammen med en, jeg kjøpte meg en ny toårsmær nå, så han får oppdra den, så han kan lære litt. Men nå er altså Martine V75 klar. En lang reise fra hjemtraktene og familien på Averøya. Uansett resultat, her venter en annen familie, både på Martine og Stjernetira. Travet er jo et lite samfunn. Det er jo helt herlig egentlig. Man prater jo med folk på travbanen du aldri har sett før, som om du skulle kjent dem i mange år. Ja, det var Martine Sørvik. Har jentene en annerledes attitude overfor hestene? Kan hestene merke at det er jentene som holder på vis-à-vis gutter, et cetera? Hva tror du, Dagfinn? Ja, det tror jeg resultatene viser at det gjør. Jeg tror de er veldig lette på hendene og liksom hestene føler seg veldig behagelige, eller slipper ned skuldrene litt og slapper av, er liksom travet mer naturlig. Og så er de veldig, forstår jo dyra veldig godt. Jeg tror jenter har jo veldig, tar jo signalene til hestene kanskje litt tidligere enn de fleste gutter, tror jeg. Ja. Ja. Mm. Stjernetira da, Stian? Kan hun slå hos en prinsesse? Ja, hun kan få en finaleseier, Martine Sørvik, det tror jeg absolutt. Stjernetider har flott form. Hun får tet. Osenprinsessa skal jammen få jobbe, men både to Osenprinsessa og fire Stjernetider, de må tidlig på, men Stjernetider er for lite spilt. Også skal jeg ha med en par hester som er alt for lite spilt.
Stort under... Nei, hva er det vi kalte det? Det desiderte underspillet. Det er nummer 8, Trond Storilla, med veldig formsterke Magnus Stein Gunnarsen, og formsterk trener også i Heidi Mond, som særler ut den ene vinneren etter den andre om dagen. Hun ble alt for offensivt kjørt nest sist, da ble hun rett og slett ordentlig trøtt. Men sist så fikk hun gå i første spor, noe de aller fleste hester har gått av, og da sier Boff når åpningen kom og hentet jo mange lengder på dagens nummer 7 Vikevinne og slår henne i god tid før mål og vinner veldig enkelt nummer 8 Trond Storilla, som er en 3%-er i spillet, som jeg tror har en ok mulighet faktisk til å være med og slåss i toppen, men hun må ha et lignende løp, og det må løse seg, hun må ha litt flyt. En Soløygun står helt perfekt til. Jeg synes ofte at strekhestene i slike løp blir litt undervurdert, og får hun gå i rygger i det lengste. Det står hardt inne, grunnlagsmessig. Ja, absolutt, men hun er veldig formsterk, og jeg synes hun satt bom fast lenge på Sørlandet. Nå fikk hun ikke has på Osenprinsessa når... når åpningen kom, men 1, 2, 4, 8 skal jeg ha på tidlig av fra det lengste tillegget, så er 14 frøken faksaktuell. Hun er tøff, hun tåler å gå en bra bit. Fungerer hun travmessig optimalt, så tror jeg hun er god nok til å kunne vinne seg. Spent på nummer 12, Gunda. Tjomsland debuterer, men han har hatt en veldig kort tid, og det er begrenset på hvor mye denne miljøforandringen har å si på. Det kan ikke være mer enn en 8-10 dager han har hatt hesten. Mm. Hans Christian, Stian er spent på om frøken Faxe fungerer som hun skal i dag. Det er kanskje litt vanskelig å spå, men han som kan svare best for det, det er vel treneren Ove Kenneth Karlsen. Ja, for det vi prater litt på i studio og lurer på er om hun er i, ja, rett og slett i topporden, frøken Faxe. Hva sier du da? Ja, det har vel vært stort sett i hele år, gjort kjempeløp hele veien, så hun var jo her borte og galopperte veldig fra seg seieren i finalen sist hun var her borte, så hun står vel mest barberet til denne gangen, synes jeg, kontra det siste, og stod et tillegg ekstra, så hun har vist seg å være litt tøffere og sånn, og tår å gjøre litt kjøle i siste 700 dreas på sist hun vant her, så formen skal absolutt være på topp, ja. Er hun en hest som du kjenner på hjemme i trening, hvor du har nettopp formmessig? Ja, hun er litt sånn, ikke at vi skal sammenligne deg, men hun er litt sånn sultsorterer. Det er litt, hun er litt fyrig og litt oppgaldret sånn i trening, så det er liksom, ikke lett å lese. Men hun har jo gjort toppløp hele veien, synes jeg, selv om hun ikke har vunnet så mange løp, så har hun jo tjent mye penger og vært blant de to veldig mange ganger. Og er hun sterk nok og orker å gjøre såpass mye selv med tanke på tillegget at hun kan knive om seieren i dag også? Virker sånn. Hun gikk jo i dødens nå fra et par starter siden og slo jo Spik Molyn da regelrett fra døden, så galopperte hun ifra seg den seieren, hadde koblet grepet på han rett før mål og hoppet. Det har hun gjort noen ganger, så om det er fordi hun kommer for tidlig først eller hva det er for noe, det er veldig vanskelig å si, men hun virker det være tøff i hvert fall, tøff nok til å være med og gjøre litt jobb selv. Hvor tidlig skal du på kupongen i dine øyne? Nei, jeg synes nå har jeg litt respekt for Øystein Tjomsland. Jeg ser han har fått en Gunda i trening, og det har jo vært en bra mer for Gryvig til Sparkmann, og kan ha hevet seg litt på, selv om hun gjerne bare stått en kort periode, men og den Osenprinsessa, det er jo også en bra hest, så det er vel de tre der. Jeg synes det skal markeres hvis de er på to og skaper den treet. Endringer? Nei, hun går likt. Ja, det sa Ove Kenneth Karlsen. Hva tror du, Morten, hvis Vidar Hopp kommer for ambassierende tida? Gir han ikke litt fra seg løpet hvis han slipper til Mjølnerø? Jo, han gjør det, for så vidt. Men Osenprinsessa er i veldig god utvikling. Det er for så vidt også stjernetida. Men jeg synes Osenprinsessa har vært så god at det er en utgang for meg. Tror du Hopp slipper? Ja, det er det som er spørsmålet. Det må vi få Vidar Hopp til å svare på. Ja, det var det veldig vanskelig for. Aldri til å gjøre. Nei. Nei. Samtidig så kan det jo åpne seg fra den posisjonen i ledrygg også, så det trenger ikke å være helt gærent. Jeg setter Osenprinsessa først, like klar nummer to for meg er frøken Faxe. Her ser vi at Tommy Mathisen mener at siste valget Tundra slo favoritten Osenprinsessa fjerde sist, det er helt riktig. Jeg tror ikke det skjer igjen. Gunda, spennende i ny regi. Stjernetid er spennende. Trond Storilla er enig med Stian. Så har Blekehuldra tent til liv igjen. Må ikke glemmes i det løpet her, synes jeg. Nummer 9 Blekehuldra, ja. Og jeg er enig at Soløygun har vist mye bra, selv om hesten står litt tungt inne her. Men fra en fin utgangsposisjon så kan det også gå. Det kan smelle her. Jeg velger å kappe noen, men innser at det kan komme mye forskjellig her. Ja. Og her har ikke du så sterke formeninger, Dagfinn. Nei, jeg dropper den. Yep. Da går vi videre til den fjerde avdelingen, og det er jo et
svært spennende løp, og vi har fått noen spørsmål her. Dere må finne ut om Thor Borg skal sitte i tet med Pebbe Simoni. Thor Borg har ikke kommet til arenaen enda, men vi skal selvfølgelig stille det spørsmålet i god tid innen spillestopp, for det er klart Borg sitter litt på nøkkelen her. Ja, om han får tet, gjør han det? Ja, det tror jeg. Mm. Det blir dagens skrik, Pebbe Simoni nå. Se nå, nå er den 24%. Han var 8% i går. Ja, nå er den 24. Tipper at den nesten blir like mye spill som Bruno de Quattro. Det er mitt tips. Ja. Jo, men han må jo, skal han prøve å sitte foran en gang. Hesten har jo 9 år nå. Han har gått, de har kjørt veldig mye smarte løp, men Lars Amakolle satt bom fast med en på Biri. Ivar Sonna vant det løpet, og du må jo på en måte kjøre litt sånn med disse eldre hestene. Skal du flå de hver gang? Så... Når gikk den sist i tet, Pebbe Simoni? Jeg kan ikke huske det. Nei, så holder de ikke formen så lenge. Men Høytron kjørte i ryggen det lengste men sist, og da slår den jo Patricia Astrup som gangen før slo BB Sugarlight på Jarlsberg. Og slik løpet blir kjørt på Biri, så skulle det være umulig å hente hjem fra Patricia Astrup. Han er i hysterisk form. Jeg er ganske sikker på de prøver i tet, og da er det mulig at Bruno di Quattro kommer til å gi en litt massasje. Men samtidig så er han i såpass bra form at han kan kjøre såpass fort at... Det er ikke så lett å gi massasje. Nei. Jeg tror det Pebbe Simoni er en selvskreven strek. Tre Bruno di Quattro er så god. Var kanskje litt blass på Jarlsberg sist, men gangen først synes han var hysterisk god trippelinner. Vi vet da var liksom... Slik løpet ble da, Brogden Gram forpliktet til å vinne til slutt, noe han også gjør, men avslutningen til Bruno di Quattro mot hester som Next to Non, Sib og så videre, det var imponerende. Noen sitter den jeg nevnte fast da, men avslutningen var storveis. Begge de er aktuelle, de har også 9 Winmi Credit, som kanskje kan ha gått av litt nye impulser i Sylkeset til Magnus Stein Gundersen skal kjøre denne gang. Han har blitt 9 år han også, og skiftet litt kusker. Det tror jeg bare er positivt på litt eldre hest. Der er faktisk hesten nesten like gammel som kusken. Så vi må skryte litt av Magnus Teien Gunnarsen. Jeg vet ikke hvor mye du har fått sett til av sønnen til Geir Vegard, du Dagfinn, men for en fantastisk kusk han har blitt. Vi ser han så han vant i går også på Biri, det er, han kjører så lurt og så voksent og rutinert at det er... Fått selvtillit også nå. Ja, men altså, ja, det tror jeg ikke du skorter på, men så har han... Det, han tør å gå og kjøre innvendig. Ja, ja. Og han har en ro som er imponerende til å være så ung som han er. Han er ikke langt unna kuskeliten i Norge allerede nå, er min mening. Han har en X-faktor som gjør at han er ekstraordinært god. Ja, ja. Jeg så klosset på torsdag og galopperte fra start, smørte til etter og kjørte han, til tet. Og... Han vant på Momarken med den Trust Boom Bay også. En vanskelig hest å kjøre, men han sitter rundt svingen og taper lengde, venter han ut, og hesten finner rytmen ut i oppløp. Da kjører han på han. Så han har det. Har du sett nok til å gi en vurdering av Magnus Andersen? Ja, jeg har sett den litt, og jeg synes han er langt før sin tid liksom, når det gjelder alder. Han kjører veldig mogent. Og har vel en veldig fin stamme der med Geir Vega. Han sikkert gått en veldig god skole og blitt forklart helt ifra grunnen av hva det går ut på liksom, å ta vare på hestene. Jeg er også enig i at han tar vare på hestene på en bra måte. Ja. Bare litt mer om avdelingen før jeg slipper det. Hestene 2-3-9 er først på. Pebbe Simoni er mitt første valg i løpet. Banjoker, en formsterk 4 Special Envoy. En veldig formsterk 5 Lovvoy som er en 2%-er. Skal også ha noen kroner sammen med nummer 11 Denise F. Boko, men det blir lite på de tre kontra de tre første nevnte. Ja, så kan vi også nevne at Mr. XF Royal gjør et nytt comeback. Kan lese om den på rikstoto.no. Malmin sier at testen ser bedre ut i treningen noen gang, så er i hvert fall det nevnt. Men, hvis man skal få lov til å være litt kritisk, og det skal man få lov til, hestene til Bullern og Malmin, de går ikke for tida. Det er illevarslende, det må jeg si. Når du ser på den stallen, størrelsen på stallen og hva man oppnådde tidligere. Vi så det på Biri i går, masse spilte hester som er helt iskalle. Det er noe som ikke er helt i orden. Ja, og dette vet jo du, Dagfinn, alt om. Dette her går i bølgedaler. Når du har masse hester, og det er unge hester og løpshester. Det spritter vel på den årstiden her, lett for å bli noen infeksjoner og sånt som du ikke oppdager før du har fått gjort noen løp for mye, kanskje. Så hester til Bullern går vel kanskje mye ute og sånn, og det er vel kanskje en tøff årstid for dem med skiftende temperaturer. En dag er det +10, neste gang er det -10, så
det er vel ikke så lett for hester å kanskje prestere på topp hele tiden og hele året. Han har vel hatt et veldig bra år, Bulleren, vil jeg vel tro, så det er vel vanskelig å holde hesten i orden hele året også. Hvordan var du i... Jeg bare legge til også at de har hatt noen fôrproblemer som ble meldt, som man har byttet nå i det siste. Mm. Hvordan var du i de periodene når liksom det stanget imot, hestene gikk ikke som du hadde håpet på? Liksom, hvordan håndterer man det? Når man har, du hadde jo en del hester på det meste. Ja, jeg har jo opplevd perioder med ganske lang motgang, liksom, så, men det er jo omgjøret å kjøre på sitt konsept og ikke få alle disse nye ideene og endre på ting som du vet lykkes med. Det er jo det omgjøret å holde hodet kaldt, men det er klart det er ikke bestandig så lett når det er, du har jo dette her for andre eiere. Det er jo ikke du som eier hestene selv, så du må jo hele tiden prøve å gjøre det beste ut av det og tilfredsstille eieren, ikke minst. Så det er vel fort gjort å bli revet med en slik prøve litt nytt og sånne ting som ofte blir enda verre. Nettopp akkurat det der vi ser på fotballen nå, fra fotballens verden for eksempel. Fotballtrener som driver og bytter filosofi plutselig. Ja. Det blir sjeldent noe særlig nå ut da. Nei, resultatet blir som regel mye verre enn det var. Så det er som regel tilbake der du var for en måned siden når det vet at det fungerer. Det kommer som regel tilbake dit. Ja. Men det er en ting fra når du drev som trener. Du sier holde på opplegget sist, for du nevnte Robert Kruse i sted. Du hadde også Leif Gustav Råa og Weber i arbeid. De jobbet hos deg lenge. Du hadde kontinuitet og jevn leveranse i mange år. Ja, det tror jeg er veldig viktig. På den tiden der så var jeg jo veldig mye på trav. Det var nesten trav 7 dager i uken, og jeg hadde jo ingen mulighet til å lykkes hvis det ikke fungerte når jeg var borte. Så stallpersonalet var jo alfa og omega, altså det var jo enormt viktig, og spesielt overfor eieren. Jeg synes det også gir veldig fine signaler når eieren kommer tilbake, da kanskje er det her 3 besøk i løpet av et år, har lang reise og har samme hesteskjøteren på hesten da, i det hele, hver gang du kommer. Jeg synes det gir veldig bra reklame og bra signaler. Men du hadde disse over lang tid. Hvordan var det økonomisk? De ville sikkert ha litt lønn, disse gutta også. Det er sjelden å se i dag at en trenerstall har... De ble etter hvert voksne i din stall. Hvordan klarte du å beholde de så lenge? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror vi alle var et team. Alle følte seg litt viktige. Og lønn, de hadde en vanlig stallguttelønn, men... De hadde vel en del gode. Vi tok vare på hverandre, og du får nesten spørre dem. Men jeg føler at vi har tatt vare på folka i stallen, at de har følt seg viktige. Det er vel alfa og omega. Nå skal vi prate med en som også har trent på Momarken i mange, mange år. Han har trent ham en elitloppsvinner på Momarken. Han heter Per Oleg Midtfjell. Han står sammen med deg og tripper, Hans Christian. Ja, det gjør han, for med Dagfinn Aarum som gjest, så må vi høre med en av de som var han veldig nærme da, den tiden han var på Momarken. Hvordan ser du på Dagfinn Aarum? Ja, jeg ser jo på han som en topp idrettsøver innen sin sport, som han har vært med i mange år, og hjemme her som han kjempet i toppen i 15-20 år. Så nei, han er seriøs og hadde alltid fine hester. Kjørte mye for Dagfinn og alltid fine hester og sånn, så er, nei, han kan jobben sin. Når han gikk opp på kuskerommet på Momarken rundt 9-kaffen som dere pleier å ha, og sa han skulle flytte til Sverige, hva tenkte du da tilbake på starten av 2000-tallet? Nei, men jeg hadde jo hørt Dagfinn hadde pratet litt om det og var litt hissig på å prøve noe nytt, så det er klart han tok den avgjørelsen, og det har han sikkert ikke angret på i og med at han er der borte enda, så det ble jo litt lettere for oss da, når ikke Dagfinn var der selvsagt, så, men nei, sånn er det jo. Savner hun, eller ble du nesten glad når han dro da? Nei, jeg ble ikke glad. Det er jo en kollega som ble borte, og jeg har jo hatt kontakt med Dagfinn senere også. Så men det er klart, det ble jo tomt på Momarken den første perioden når Dagfinn ble borte. Det ble det. Vinner Per-Oleg Midtfjell løp i dag? Ser tungt ut på forhånd, men vi er her for å prøve, så vi skal gjøre et forsøk. Ja, da må vi nesten stille spørsmålet da. Dagfinn, angrer du på at du dro? I 2003? Nei, det har jeg egentlig aldri angret på. Jeg flyttet til et sted i Sverige som er egentlig halvnorsk, Karlstad. Jeg kunne aldri tenkt å flytte meg til Stockholm eller Göteborg eller litt lengre. Liksom. Jeg har veldig bra kontakt med folk som jeg har hatt i alle år, og kjører til Momarken på 1 time og 20 minutter. Så jeg følte ikke at jeg flyttet egentlig til et nytt land egentlig.
Nei, og du sa jo i det intervjuet så fra Åring Store Sprintløp her at Åring det var på en måte din andre hjemmebane i det området der. Du har et område du har ferdes mye. Ja, innom travet så har vel grensen flyttet seg lenger enn Åring nå. Det er vel Karlstad og snart så er det vel Göteborg også egentlig når de ser hester som starter og ja. Travet blir jo større og større og nærmere hverandre. Det er klart, grensen blir borte, sånn er det også på spill. Skal vi si oss ferdig med den fjerde avdelingen? Ja, jeg vil bare si at Pebbe Simone, da, nå blir det dagens store skrik da. Ja. Og det er jo ikke uten grunn det, for så vidt. Men vi ser Frode Hamres hester, de er jo innimellom, så er de litt opp og ned, men nå var de gode igjen nå på onsdag, i hvert fall. Flere solide prestasjoner. Bruno Di Quattro kan ikke spille uten Bruno Di Quattro, kan ikke spille uten Win med Credit. Jeg kan heller ikke spille uten Love Voice, som jeg liker veldig godt. Kanskje heller ikke uten Special and Voice, så jeg dekker opp det løpet der. Jeg synes de har jamt over har vært i form i hele året. Ja, de har jo det. Men de var litt dårlige forrige lørdag på Leangen, var de ikke det? Da vant de vel ikke? Jeg vant et løp utenfor i hvert fall, men... Ja, men ikke i V75-rammet. Vi har blitt godt vant. Vi har blitt godt vant. Nei, jeg skal enig, for all del. Min V75, stort sett hver helg. Misforstå meg rett. Men du kan spille med kun en hest i den femte avdelingen. Her er bankeren min. Og den er ikke favoritt. Og jeg tror det er dønn i orden, fordi Tysvær-Loke kommer til å galoppere. Okay. Pavo din vinner med mesterhøytomt. Begrunn. Jeg står helt på. Vi møter mye lettere lag enn det han har gjort det siste. Det er veldig mye som er ikke i nærheten av Pavodins kapasitet i det løpet her. Og Tysvær-Loke som favoritt fra sporthold. Nå kommer nok den også til å bli ganske jevnspilt etter hvert, men fortsatt ikke favoritt i hvert fall. Etter at jeg sier dette her, så hvis folk er dumme nok til å høre på meg, så kan du tenke seg at den blir favoritt. Men, håper han ikke noe andre veien. Men jeg tror Høytomt løser flokene og vinner, så Pavodin avsluttet som en rakett da han fikk åpning sist og vant. Ja, for han løser flokene da, Høytomt. Ja, det var jo... Da hadde de jo bestemt seg... Det var flaks, litt flaks at han kom seg løs der da, men... Ja, litt trener og deleier Trond Mikkelsen hadde vel bestemt seg på forhånd. Jeg tror den siste beskjeden han leverte til Tommene, det var at i dag så kjører du sånn og sånn. Mm. Og det var liksom siste beskjeden, og da kjørte jo Høytomt på sjans vi kan se på det løpet, for det er som Morten sier, det var ok heste med i løpet. Lukas leder ut i oppløp, og da sitter han jo bom fast, så stopper hesten til Ole Kristian kjenner, så kommer han ut bak den. Ja, så det var en litt heldig, og en liten... Det er lirking. Ja. Og så skyter han fart på en imponerende måte og vinner jo veldig enkelt. Så kjørte han litt ordentlig med svingen etterpå her, og da sprang han utrolig fort. Så det er en hest i toppform, jeg er helt enig med Morten. Det er en hest som har en veldig bra vinnemulighet. Nummer 12, Tysvær-Loke, den er vært hos veterinær og har preppet etter alle mulige kunstens regler til dagens løp. Så Paul Kristiansen er utrolig flink til å følge opp hestene sine, også med den type... behandling han trenger. Så Tysvær-Loke kommer garantert veldig godt preppet til dagens løp, og jeg har god tro på at han er med å gjøre opp om seieren, men jeg... 11-12 da? Ja, Pavodin er mer stabil, så jeg stoler mer på han, så 11-12, det føler jeg er et sikkert lås i dette løpet, selv om fem kjempen er i bedre form enn ved tidligere møte med disse hestene. Ok, greit. Da har vi en banker fra Stokstad, et lås fra Stian, og så skal vi til den sjette avdelingen, der jeg er veldig spent på ditt første inntrykk av Ultimate Foto på Åby sist. Hva slags hest var det du satt bak da, følte du? Ja, gjorde et veldig godt første inntrykk da jeg kom ut i varmingen der. Varmet han litt pent og virket litt klasse over hesten, så at den har gjort fine løp, det var ikke overraskende. Det er en lystelig klasse av hesten, så... Han var jo maksimalt heldig i løpet, men han visste også en veldig spidd, altså, ja. Som det var for rundt å ha. Så, var du litt i tvil? Når du kom midt i siste svingen, skal jeg gå inn, skal jeg gå ut? Man har jo open stretch der, vi kan se på løpet fra sist. Var det selvsagt at du skulle nappe ut? Ja, jeg følte jo etter 1-500 igjen der som gikk ut i andre spor, men den hadde ikke noe særlig å kjøre med, så valgte jeg å gå inn igjen. Den som ligger utvendig der, og jeg kommer jo fram mellom der. Jeg hadde jo egentlig flere valgmuligheter, men det ble jo åpning til høyre. Og da er en spidder der når jeg dro proppene, altså det var en
du ser i forhold til de andre hestene der, så er det bra fart over mål, altså. Mm. Og da er dette en, du kjører kun en hest i dag, det er verdt å ta turen til Bjerke for å kjøre en så fin hest? Ja, det synes jeg når Jan spurte om det, så var jeg aldri i tvil, så jeg har jo ikke så lang vei hit heller da. Det er litt over to timer, så det er jo ikke noe flytur akkurat. Men spor 12, hvordan ser du på det hele herfra? Er du, som vi pleier å si, avhengig av hva de andre gjør, eller er du en hest du kan ta noen tidlig initiativ med? Det er vel litt avhengig av tempo, det er vel. Jeg kjenner ikke hesten så godt, men det Jan sa var at han skal egentlig gå for litt kort speed, og kjøres kanskje litt på sjans med egentlig. Det er vel da han kommer helt i sin rett, så skal du vinne fra spor 12, så er det vel beroende at det kanskje blir en par sekunder for fort første runde for de andre. Ja, kjenner du noe til konkurrentene? Kan du si hvem du tror er verst imot? Ja, jeg var nesten litt skuffet at Rocketeer var strøken, for jeg trodde kanskje den skulle være med å sette veldig farve, at det skulle bli mer kjøring fra start, men jeg håper at det blir feil, men i løpet er vel egentlig veldig jamt, så jeg vil ikke bytte hest med noen. Det er vel flere her som kan sette litt farge på det løpet her innledningsvis, Stian. Mange startklasse hester her. Ja, jeg tror ikke tempo-messig at sjansen for at det blir høyt tempo borte ved at Rocketeer er strøket. For Gaute Lura, som trener nummer 5 Speedy Gonzales, sier i hvert fall i trav og galoppen at hesten skal til tet, er ordren fra meg, sier han. Og i tet så får kusken vurdere hva som er best. Og da tenker jeg, hvem skal han slippe til da han kommer seg til tet? Skal han slippe til Ronato, som han da har kjørt imot, mest sannsynlig i 150-200 meter for å komme forbi? Det er jeg usikker på, at det blir tempo og at det blir en veldig rask innledning, det er jeg, føler jeg meg ganske sikker på. Jeg tror ikke Speedy Gonzales er noen vinner, men det er en som kan sette farge på løpet. Nummer 3 Ronato og nummer 11 Stanley Buda er de to siste jeg skal ha på bongen. Jeg kan se de som vinnerkandidater. De er mest tro på. Det er nummer 12 Ultimate Foto, som jeg synes er aksjonsmessig mye finere enn det han var tidlig på sesongen i år. Han har satt seg mye mer og han bærer seg selv veldig fint, synes jeg. Han er spenstig og fin, og inntrykket sist på Åby var veldig bra. Han gjorde også et meget bra derbyløp. I hele tatt så er det en god hest. Hjemstiller den med favorittspill til 9 Rock'n'Roll Fee, som jeg føler er vanskelig å sette inn. Funker ikke. Fungerer han, så er det en mektig hest i dette grunnlaget, det vet vi. Og han har gått nok. En hest som er alt for lite spilt, det er nummer 7 Tom Tom Diaché, som har vist fin form i lang tid. Synes også Kåre Refsland, eller Monica Refsland og Kåre Refsland, er veldig dyktig på å prikke formen hvis det er litt større løp. Og i dag er det en finale med 125 000 i første, avsluttet strålende på Sørlandet nest sist, og vant han et enklere løp på Forus sist. En 1%-er som jeg synes er spennende. 9 og 12 i topp, bak der 7 Tom Tom Diaché som en spennende hest, og så blir det noen kroner på 3 og NATO, og 11 Stanley Buda. Ja. Morten? Helt enig, er ikke så mye tilføye. Setter 9 foran 12, og så er det noen på bak der, som for eksempel Ronato og kanskje Gigantin Valley. Men jeg vil bare si en ting som jeg synes er litt rart, eller ikke rart, for det er ikke så rart. Når Dagfinn Orm flytter fra Norge til Sverige, så melder du seg litt ut av det norske selskapet. Men som du påpeker, det er ikke så langt til Karlstad, og jeg synes det er rart at ikke flere, at du ikke får flere norske oppsitt så godt som du kjører. Og det, altså noe av det verste jeg vet er folk som smisker, så dette sier jeg ikke for å være hyggelig. Men jeg synes Dagfinn Orum kjører helt fantastisk bra. Så jeg synes det er rart at ikke du får flere oppsitt i Norge. Er du litt enig at du hadde fortjent det? Nei, ikke på en finaledag som det her, for har jeg full forståelse. Men sånn gjelder skjevt over? Det her er jo hester som er kvalet i finaler, og alle reiser jo langt for å komme hit. Men ellers, liksom, ellers i året? Ja, men jeg har jo brent litt broer. Jeg flyttet ut til Sverige, og første året når jeg var på Färjestad så kjørte jo Momarken og Färjestad på samme dagen i 4-5 år. Og det mistet jo masse kunder på. Jeg hadde vel egentlig planer om å være litt mer i Norge, men når endelig Momarken flyttet til tirsdag så hadde jeg opparbeidet med et kundeforhold på Aksvala. Og var der på tirsdager, så det har jeg egentlig valgt selv. Så men er du åpen for flere oppsitt i Norge? Ja, jeg lever jo av å kjøre. For dagen så lever jeg bare av å kjøre. Ja. Så jeg er jo det. Jeg har kort vei hit, og jeg stiller gjerne opp. Men det hjelper jo ikke hva jeg vil og hva jeg sier. Det er jo markedet som bestemmer. Så er det gjerne sånn som hesteeiere. Det er ikke alltid du kan. Man vil jo gjerne binde seg opp til å ha noen faste kusker. Og så er det sånn den dagen man står i beit, så kanskje får muligheten.
Det er jo litt sånn når man har en kusk som bor i et annet land, som ofte kanskje måtte si nei. Ja, jeg forstår hesteiere veldig godt som bruker kuske som du vet er på plass, liksom, som de ikke slipper å ringe til, og kommer du ikke, ja, jeg kommer hvis jeg får tre, liksom, eller... Det er jo vanskelig å være hesteiere og sette seg inn i det også, liksom. Det må jo ha forståelse for det, at det er mye enklere å sette på en kusk som du vet er der fast. Ja. En kusk som er der fast og som sier ja, og så står den på fire på innmelding, og så... Han sagt, ja, men det ble ikke han allikevel. Det skjer de fleste. Før vi går til finalen, så selv om det er du som skal følge med på sosiale medier, Stokstad, så kan vi ta et spørsmål fra Øyvind som er rettet mot deg. Og han spør, hvor rangerer du Arnspik, som har vært i mål før Pavoden i tre siste ganger de har gått i samme løp? Jeg rangerer noe bak da, ellers hadde jeg jo ikke banket Pavoden. Jeg har ikke noe rank utover det, jeg har bestemt meg for at det er bankeren. Men for all del, Arnspik, det er Arnspik. Hvis jeg skal ta en rank, så tar jeg Pavodin først, Tysværloke andreplass, Kjempen tredje og Arnspik fjerde. Ja, ok. Ja, men da fikk du svar på det, Øyvind. Ja. Takk for alle innspill. Vi går til den siste avdelingen, og vi hadde en reportasje her tidligere. Espen Bakka, han vil ikke si at det var noen banker sånn rett ut. Nummer 11, Roligjeld. Ja, hvor bra er det nesten, sier han? Nå har vi sett den ta fire strake V75-serie. Han er jo god da. Starter nesten aldri, har ikke tapt siden januar. Nei, og jeg har spilt imot den mange ganger i år. Men vi tittet på et klipp før vi begynte her i sted, og så sier... Også du, når du så dette, Dagfinn, at dette her så ikke noe voldsomt bra ut. Og det er jo det som man påpeker hele tiden, at han er litt sånn Bob i gangen sin, og så kommer han ut, og så varmer man med sko, og da bestemmer du deg i hvert fall for å... Ikke spillen, og vi hørte også det på reportasjen med Espen Bakka, at det skal bli den komplette topphesten som må finslipe aksjonen sin litt rann. Men sånn som dette ser den ut, sånn så den ut når han travet 23-2 i september også, og det må han bare innfinne seg med. Nå har jeg ikke råd til å gardere han lenger. Jeg har brukt mange nå. Så langt i seks første år. Som bælfavoritt så slutter du å gardere den. Ja, men det er litt sånn som... Det er ikke likt deg det, Stian. Det er litt sånn som du sa om Pavoen din. Jeg tror rett og slett han vinner. Ja, for jeg tror det blir bra tempo på der. Nummer 8, Vikemi, løsning til Geir Flåten, er en veldig, veldig bra hest. Og jeg tror ikke han har noen mulighet til å vinne løpet om han tar opp. Og hvis han er heldig og detter ned andre tredje på utvendig, så kommer også han til å dra opp rolig eld. Han kommer ikke til å sitte der, så det er et litt vanskelig løp å kjøre for Geir Flåten, som jeg tror det er litt nøkkelen på hvordan løpet blir kjørt. Roligjeld har vært så komplett og så god i år, og de har presentert den i så fin skikk, så jeg stoler på at det går en gang til, selv om han møter kvalifisert og voldsomt gode hester, selvsagt, i en finale. Men er det sånn at du stryker Roligjeld der, så kan du nesten alle vinne? Ja, det er... Helt enig. Det er vidåpent løp. Ja. Vi må høre med Hasse, for han også står på banen og vil si noe om den siste avdelingen. Og du har jo også snakket med Bjerring som kjører Lillehjem. Vi har hørt Even Elvenes, men til det var en luring i dag. Ja, det sier også Jan-Martin Bjerring, for han er inne på det at hesten har han fått trent mye bedre og mye mer kontinuerlig nå den senere tiden. Bjerring har vel sånn sett hatt fine forhold hjemme på sin stall. Stallformen også på vei oppover, og så legger han til det jeg synes var interessant, det er at han ikke har dratt proppene på Lille Jim siden et løp på Jarlsberg. Der, hvis ikke jeg husker feil, så er det noen vintre tilbake hvor han gjorde et kanonløp og ble forbipassert, og så kom han tilbake igjen og vant. Jeg husker ikke helt når det var, men... Mulig han drar proppene på Lillehjem i dag. Jeg pratet med Vidar Hop, som har veldig bra tro på Roligjeld, og sier at det ikke går an å ha noe annet utifra, sånn som hesten har vært. Så Hop kan bare betrygge meg at det har veldig stor tro på Roligjeld. Utover det, Tormod, så har vi jo oppfordret folk på Twitter til å spørre, ja, si til meg hva de lurer på hos de aktive, og fikk inn et spørsmål angående Pave Odin. Pavodin skulle stått i stallen like bak meg her, men jeg ser ikke at de har kommet ennå. Jeg prøvde å ringe deleier Trond Mikkelsen her, som har kontroll på treningen, men heller ikke fått tak i han, så vi får bare følge opp det etter hvert. Akkurat nå, så vet jeg ikke om det er snø eller regn eller hva det er for noe, men det er i hvert fall noe nedbør her. Så bankeren kommer ikke, nei? Bankeren kommer, Morten. Slapp av. Det var litt omkjøringer inn i til. Bongen er stemplet også, altså. Uff, når det gjelder Roligjeld, så fikk vi et innspill på Arnspik hadde møtt på Pavodin her, og det er litt med tillegg og så videre som spiller inn selvsagt. Men for å illustrere hvor lite som skiller på hestene, da, så kan vi jo se på Bjerke 17. september, så møtte jo Roligjeld på Vaspefakse.
De er spor 11 og spor 12 i dag, og de var jo så å si likt i mål. 65% på 11 Roligeld, 1,6% på nummer 12 Vaspefakse nå. Så det er jo verdimessig for et spill, så skiller det jo voldsomt på hester som de ikke har så veldig... Men se på Kleppesnigen til 0,7% og Spik til 0,8%. Altså det er jo helt spinnvild. Fra spor 11 Roligeld, som driver og kakler og går og sånn i tillegg, det trenger jo ikke gå i det hele tatt. Hva skal du bruke? Det er jo her... Hva skal du bruke alle penger på? Fluktstol i Miami. Der skal jeg bo, der skal jeg være der hele vinteren. I den fluktstolen. Det er så varmt råd, jeg kan bo i fluktstolen. Men da har jeg jo råd til mer enn fluktstolen. Hvilket inntrykk fikk du av Roligeld fra det oppløpet du så her? Jeg synes han så litt tung ut, kanskje litt vanskelig å kjøre. Han har vel ikke noen enkel oppgave her å komme fram. Skulle han slippe... Nå sitter han ikke så mye nede på setene som kjører da. Men kommer tidlig frem og slipper. Han kan fort risikere en to svinger i tredje spor. Altså. Det tror jeg faktisk ikke det blir så lett å vinne. Men det er jo ingen galopper i den klassen her. Og møter tøffe hester. Så det, i mine øyne når jeg så dette, så var det en favoritt i fare, synes jeg. Jeg vil kanskje advare litt for nummer 5 blåser unna, som jeg synes var imponerende sist på Fargestad. Gjorde et kjempeløp da. Gikk... Tappte hårfint og gikk utvendig lederen med tøff tempo hele veien, og jeg tror Jomar passer veldig bra på det. Så det er mitt lille innspill på slutten her. Ja, nei, men bra dere. 2,5%, du ser det er altså, andre valg i det løpet her bak den bærfavoritten her, markert på 6,7. Han var med på alt. Ja. Finnskog og Fokus vant jo det løpet, jeg ventet bare på han skulle stoppe. Men jeg er helt enig, han var ordentlig bra, blåsund. Så bra. For de som ikke har fått med seg hva vi har å spille om i dag, se på denne. Hold deg fast hvis det er du som får meldingen på lørdag. For nå er det gulljackpot i V75, og du kan vinne hele 18 millioner kroner. Bare spill Lyntoto, så velger vi de beste hestene for deg. Enklere blir det ikke. Husk å spille før lørdag klokka 3. Lyntoto, spillet som hjelper deg å vinne. Hvem vant NM for varmblodshester i år? Var det Glenn Ord Superb, Viking Fresel eller Support Justice? Ja. 1000 kroner i premie hver dag. Gå inn og kom med ditt svar. Vi kan jo ta en sjanse her. Skal vi spørre gjesten? Tar du den? NM i... For varmblodshester i år? Det var Support Justice. Stian? Jeg tror det var Glenn Ord Superb. Det var det. Vi gjetter også på Glenn Ord Superb, ikke Superb. Jeg hadde det på tunga, var ikke det en siden? Du hadde det på tunga. Jeg holdt på siden. Ja. Vi skal runde av i det jeg får høre at dagens største favoritt han har ankommet arenaen. Og når vi runder det her nå, så skal vi nok helt sikkert få mannen som leier her, Espen Bakka, i tale også. Han ser i hvert fall... Pig og glad ut, enn så lenge. Vi har fått mange spørsmål som vi ikke har fått tatt, men vi må jo ta et par her helt på tampen til deg, Dagfinn. Du har vært med på det meste og vunnet mange store løp. Har du noen drømmer du ikke har realisert? Spør en som heter Fredrik. Ikke vinne Varmlos Derby. Men det er jo det som å vinne derby, så han vil jo helst gjøre det med egen hest, og det er jo ut av bildet. Jeg har jo trener ikke hester for dagen, og har ikke tenkt å gjøre det heller. Så jeg har liksom fått litt annet syn på livet. Jeg får jo være frisk og hel, og familien og alt det der, så egentlig det som betyr det meste. Så jeg føler egentlig at jeg er egentlig litt i mål når det gjelder det spørsmålet. Ja, det er litt inn på det samme temaet her også. Hvilke ambisjoner har Dagfinn Aarum for sin fremtidige karriere? Kjører ikke like mye nå som for 10-15 år siden. Ønsker han å komme tilbake helt på topp? Og da vet du hva det innebærer. Ikke helt på topp, det har jeg ikke som mål. Jeg er egentlig veldig stolt at jeg har klart å trappe ned og uten å bli bitter og se på statistikkene. Jeg er egentlig veldig stolt av det, at jeg har klart å slippe lista ned og kan se på bilder og være stolt av det, sånn som jeg har gjort i dag. Det har jeg egentlig aldri gjort før.
Og jeg synes også det er veldig moro å få skryt før du er i begravelsen. Så jeg må jo si jeg synes... Da får jeg alle skryt. Ja. I begravelsen får jeg alle skryt. Og, nei, jeg er egentlig veldig fornøyd. Ja, du har vært veldig glad her, Dagfinn. Jo, takk for det. Du må ha masse lykke til med det Ultimate Foto, og så vinteren som kommer, og så må du ha riktig god jul. Takk for det. Takk til sammen. I Sverige, det blir regnet med. Ja, vi skal være i Sverige. Vi blir samlet hele familien i år for første gang. Ja, så går det. Og Morten, du skal da til Miami. Det skal jeg faktisk uansett 1. januar, men vil jeg bli litt lenger hvis det går ordentlig bra i dag, hvis det endelig lykkes. Og da må din manker som heter? Pavodin. Vinne. Ja. Helt riktig. Men først og fremst komme til banen da, for den har jeg gjort enda. Han kommer nok snart. Sian, du blir med utover lørdagen. Takk så langt. Og så takker vi for at dere har fulgt oss. Vi har ikke fått tatt alle innspill som sagt, men fortsett neste lørdag. Nei, neste lørdag er julaften. Neste lørdag blir det ikke. Nå ble jeg faktisk litt i tvil. Det er jo vestet om hele rommet. Det er jo for dårlig at ikke det er løp på julaften. Det er ja, men i Norge. Ja. Julaften er vel eneste dagen på 17. mai det ikke er spill... Eurohold, da. Ja, det er bare julaften, da, som det ikke arrangeres spill til Norge via Norsk Rikstoto. Altså, på norsk arena. Det du egentlig mener. Det er ikke travløp i Norge på julaften. Det var det jeg skulle si. Det var det jeg ville frem til. Fasiten. Fasiten må vi ta. Okay. Det har vi glemt. Ja. Få han opp, så skal vi se hvordan det ser ut. Der banket på nummer 11. Den fasiten har jeg null tro på. Ja, det var ikke noen bombe. Nummer 11, Roleld, i V75-7, som er den strek. To ester i den femte avdelingen. 11 og 12, avslaget. Det er, som jeg nevnte, under tvil. Det er en hest som absolutt kan vinne, men jeg synes det er den svakeste favoritten i dag. Nummer 1, Into the Sun, i V75-2. Nummer 8, Mil Masai, er... Det neste jeg er veldig god tro på i V75-1. Ja, da snurrer vi vignett og ønsker vi dere masse lykke til med dagens V75-spill som du må levere innen klokka 15.00. God jul. God jul.